Denne veka er det finale. Armene er jo total svingstang. Knekte paraplyer skal omskapes til designerplagg. Hvorfor gjør dere ikke bare sånn? Og modellsøm av ypperste kvalitet skal på catwalken. Jeg trenger noen til å hjelpe meg å holde opp. Om man blir ferdig. Helt seriøst, nå klikker jeg snart. For meg er dette her i ferd med å utvikle seg en del triller. Nei!